velkommen tilbake. I dag så tenkte jeg at jeg kunne prate litt om mine nyttårsforsetter. For jeg har et par, altså de fleste har jo sånn spise sunnere, trene mer og alt dette her. Men jeg har noen, altså selvfølgelig har jeg lyst til det også, men jeg har noen andre som jeg har lyst til å dele med dere, og kanskje dere også får litt inspirasjon til hva dere kan sette som deres nyttårsforsett. Og gjerne kommenter i kommentarfeltet hvis du allerede har satt deg noen mål for 2022, for det er jo ikke lenge til vi går inn i et nytt år nå. Så fortell meg gjerne i kommentarfeltet hva du har som mål å nå i 2022. Så la oss sette i gang. Ok, først og fremst så har jeg lyst til å bake og lage mer mat fra bunnen av. Jeg har jo bakt mye, men det har ikke blitt like mye sånn inspirerende og nye matretter. Så det har jeg litt lyst til å utforske til neste år. Så litt mer av liksom grønnsaker og sånne ting som det går an å tilberede og gjøre litt mer med da, i stedet for bare ta kokte grønnsaker eller ja, jeg lager en vanlig salat liksom. Så jeg kommer til å bruke veldig mye tid på å finne oppskrifter og inspirasjon til akkurat det. Og ja, rett og slett bare prøve ut nye ting da. For det er noe som jeg virkelig synes er gøy å holde på med, og det er spennende, og man blir liksom ikke matlei når man prøver ut nye ting. Liksom, altså ikke hele tiden. Det kommer jo til å bli perioder der hvor det blir kanskje mye kylling og sånne ting, men jeg vil i hvert fall prøve ut nye ting da. Så det er første punktet. Og jeg har jo en samboer som ikke kan spise så mye sukker, så jeg har lyst til å prøve ut ting som ikke inneholder sukker. Ikke fordi jeg har lyst til å bli sunnere og liksom endre hele livsstilen min og sånn, men fordi at jeg har lyst til å lage ting som han kan kose seg med da, som faktisk ikke ødelegger han. Altså han blir jo, han får jo skikkelig vondt i foten hvis han spiser for mye sukker, så da skal jeg i hvert fall prøve å finne oppskrifter og sånne ting på kanskje noe sånn søtsaker da, som han kan spise. Så det blir også veldig spennende, og alle de oppskriftene vil da ligge på bloggen min. Den linker jeg alltid i beskrivelsen til alle videoene mine, så hvis du har lyst til å følge med på bloggen, så finner du alltid linken i beskrivelsen under her. Og ja, det er egentlig første punktet. Spennende mat og sunn dessert, godteri, ja, snacks som han kan spise da. Punkt nummer to på min liste er å reise og oppleve ting, og få liksom det meste ut av opplevelsene da, for eksempel å finne steder som for eksempel parker eller museumer eller dyrehager, et eller annet sånt som det går an å eventuelt ikke bruke så mye penger på, men som går an å kose seg ekstra mye da, og virkelig komme seg ut og oppleve ting, og som ikke går utover liksom andre personer da, i forhold til korona, så vil jeg ha ting som kan gjøre da, hvis det skulle bli veldig ille i forhold til smitte. Så da tenker jeg liksom parker, altså parker som kan gå i og liksom bare nyte en skikkelig koselig dag ute da. Så
ja, i hvert fall fra våren og utover. Det er noe som jeg virkelig vil prøve på, liksom, at vi kommer oss ut, man kanskje ikke trenger å bruke så mye penger, eller at vi har opplevelser som vi ikke trenger å være i nærheten av så veldig mange andre folk, da. Og selvfølgelig litt større reiser. Jeg har jo veldig, veldig lyst til, og har pratet med venninna mi om en tur med bare oss to, for det er noe som vi gjorde veldig mye før, og som jeg savner veldig mye, da. Så vi har pratet om en litt lengre tur enn en bare på senter eller ja, sånne små ting, da. Så vi får se hva det blir til. Ellers så, ja, er det jo det vanlige. Jeg har jo veldig lyst til å gå turer og oppleve og utforske hva som er rundt her. Så det er jo veldig mange ting man kan finne på. Altså, uansett om man har penger eller ikke, så er det mye man kan gjøre. Så, ja, jeg sitter egentlig bare og planlegger og kommer opp med ideer og alt mulig sånt for neste år. Så det blir veldig spennende å se hva 2022 egentlig består av til slutt. Så det er egentlig bare å følge med, for selvfølgelig kommer jeg til å ta med dere på alle småturer, storturer, altså alt. Så det er bare å følge med. Noe jeg også har veldig, veldig lyst til er å fokusere mest mulig på YouTube og ja, egentlig jobben da, YouTube og bloggen og alt dette her. Og virkelig få en rutine på det, sånn at det ikke blir stress eller noen ting sånn, at det bare, at det flyter da, at jeg får liksom den perfekte jobbrutinen da. Så det er noe jeg også jobber med, og som jeg planlegger veldig mye. Det blir veldig spennende å se hvordan det blir fremover, om jeg klarer å få en rutine på det, eller om det blir veldig mye stress. Så det er derfor jeg vil ha en rutine på det, fordi at når jeg stresser, så blir jeg veldig sliten, og det går veldig mye utover det å lage videoer, eller ja, generelt komme seg ut, liksom. Så ja, vi får se hva som skjer, og bare krysse fingre og håpe at jeg får på plass disse rutinene når jeg skal jobbe, da. Og at jeg klarer å gjøre alt det, alle de punktene som jeg har satt ned i forhold til å ja, for eksempel filme ute, da. Det er jo noe jeg har slitet med veldig mye, så jeg tenker liksom at det blir hovedfokuset å virkelig jobbe med det. Jeg har jo veldig sosial angst, så det er jo vanskelig for meg å vlogge eller snakke når jeg er ute blant folk, og bare det å snakke her når samboeren min er i nærheten, altså det er sånne ting som jeg må jobbe med hele tiden, og som jeg egentlig jobber med hver dag nå, for nå er jo samboeren min hjemme hele tiden på grunn av han er dårlig. Han sliter veldig med at han er svimmel, så han klarer ikke å gjøre noe, så det er liksom det å likevel klare å jobbe selv om det er andre i nærheten, da. Det har jo ikke jeg vært vant til. Så det er noe jeg jobber med nå, og som jeg kommer til å jobbe med videre. Altså, jeg må jo lære meg å prate når jeg er ute, og det er jo ikke alltid at jeg kan være alene i et rom og sånne ting, selv om jeg må liksom fortelle i videoen og sånn. Så det er noe jeg har lyst til å, som sagt, jobbe med og bli bedre på, da. Så får vi se hvordan det går.
Og så er det det å kunne se hvordan de forskjellige videoene blir, og liksom prøve å lære meg hva som blir best på når jeg filmer, da. Og få frem det beste i naturen, eller når jeg er på reise og sånne ting, at jeg får bra videoer. Altså, jeg ser jo det bare på den første videoen, og frem til nå, så er det jo selvfølgelig mye bedre. Og jeg har blitt mye flinkere til å prate foran kamera og sånne ting, men liksom de små detaljene, lyset og alt dette her, liksom, at jeg prøver å lære meg nye ting, og lærer av for eksempel hvis dere kommer med kommentarer på hva jeg kan bli bedre på, altså det hjelper meg veldig mye. Og altså, det eneste jeg vil er å lage innhold til dere som ser bra ut. Så altså, kom med kommentarer hvis det er noe du syns at jeg kunne bli bedre på, eller har tips til meg om å gjøre bedre, da. Så altså, det hjelper meg så utrolig mye, og jeg blir kjempeglad for det. Ja, og det er egentlig det jeg tenker, altså, når det kommer til jobben, YouTube og bloggen og sånn, så er det liksom perfeksjon hele tiden, da. Altså, jeg kan alltid bli bedre, og sånne småpirk og sånne ting. Jeg filmer jo flere ganger for å få det perfekt, og ja, egentlig. Så det er ting jeg kan jobbe med hele tiden, og man kan alltid bli bedre, man kan lære nye ting og sånn. Og det kommer jo alltid nye tips og nye ting som kan gjøre at videoene blir bedre. Så det har jeg også lyst til å lære, og ja, rett og slett lage bedre videoer for dere, da. Og sist, men ikke minst, er å rett og slett gi faen i hva andre mener om meg. Og bruke den sminken jeg har lyst til, bruke klærne jeg har lyst til, ha håret mitt sånn som jeg vil. Altså, du blir ikke lykkelig hvis du skal gå rundt og tenke på hva andre mener om deg hele tiden, og gå etter det som andre syns er det som er fint, da. Altså, jeg har hele livet fått høre at nei, du kan ikke ha kort hår, fordi at jenter har ikke kort hår. Og du kan ikke ha masse svart sminke, eller bare gå i svarte klær, det er ikke jentete, liksom. Men det er meg, og jeg må bare lære meg å ikke bry meg om kommentarer som det, da. Altså, jeg er lykkelig sånn som jeg ser ut, og i de klærne jeg går, i den sminken jeg bruker. Altså, jeg vil heller se ut sånn som jeg vil, og føle meg bra i de klærne som jeg bruker, enn å gå rundt og høre på enten det er familie eller venner, eller helt random folk, liksom. Jeg vil heller føle meg komfortabel i min egen kropp, enn å måtte liksom leve opp til andres forventninger og alt dette her. Altså, jeg er meg. De som ikke liker det, de får bare la være. Jeg kommer ikke til å forandre meg for andre uansett. Altså, se jo det på håret mitt. Nå har jeg nettopp fiksa håret, og det er jo ikke den normale stilen. Altså, jeg er hverken blond eller brunette lenger. Jeg farger håret akkurat den fargen jeg har lyst til. Jeg har skjeva øyebryna mine og tegner på med lilla, liksom. Det er meg. Det er sånn jeg liker å være. Så jeg må bare lære meg å ikke bry meg om hva andre sier, da. Så da vil man føle seg bedre. Og altså, neste år blir jeg 30. Jeg trenger ikke å bry meg om andre. Jeg er egentlig blitt såpass gammel at jeg gjør som jeg vil. Altså, om jeg så bare har
et par venner fordi at jeg ikke ser bra nok ut, så hva så liksom? Det er bedre å ha en god venninne som virkelig bryr seg og som liker meg for den jeg er, enn å ha mange falske venner og ikke føle meg bra med meg selv fordi at jeg må være normal, liksom. Altså, dette er normalt for meg. Så ja, jeg kunne sikkert stått her og prate i en evighet om akkurat dette her, men ja. Rett og slett, bare gi blanke i hva alle andre mener, og begynne å sminke meg og gå akkurat som jeg har lyst. Det er mitt siste og egentlig beste punkt på hele lista over mine nyttårsforsett. Så ja, forhåpentligvis så klarer jeg å legge alle disse kommentarene bak meg og bare nyte livet og være meg selv. For det er egentlig det beste tipset jeg kan gi andre også, egentlig. Og det beste tipset jeg kan gi meg selv. Så ja, det er egentlig det. Og da er vi altså ferdig med neste årets nyttårsforsetter. Som sagt, hvis du har noen nyttårsforsetter som du har lyst til å dele med meg, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Jeg blir kjempeglad for å lese hva dere setter som nyttårsforsett, og kanskje til og med jeg får noe inspirasjon til noen andre nyttårsforsett. Så håper jeg at du likte denne videoen, og hvis du gjorde det, så gi det gjerne en tommel opp. Og abonner på kanalen min hvis du vil se mer av dette. Jeg har også laget en Patreon som jeg linker i beskrivelsen under her. Det er en plattform for følgere da, som kan gi penger. Altså, jeg mener ikke at dere skal gå inn der og gi penger. Det er jo helt opp til dere. Jeg blir kjempeglad for det, men det er ikke noe. Det er ikke det meste, jeg blir bare glad for at dere følger med og ser på mine videoer. Men jeg tenkte jeg bare skulle fortelle om det. Og så håper jeg å se deg til neste video. Ha det!